Rosenborg, så blir det helt andre forventninger knyttet til. Han virker litt engstelig, rett og slett. Ikke bare I dag, men gjennom vinteren. Ja, sterkt av en ikke bille til Diskerud! Og da det skåring, og Lerkendal eksploderer I glede! Innbytter Mix Diskerud presenterer seg I sesongen 2014. Kapteinen sørger for å holde vikingspillerne på tåhev. Signaliserer hva han skal gjøre, Morten Gamst. Og det noen fantastiske dødballer som Morten Gamst Pedersen leverer. Og det den andre innbytteren. Han bruker 22,5 minutt på å score sitt mål, nemlig Mikke Dorsin. De blir jo genierklært for innbyttere sine. Og vi sa det for noen minutter siden. De dødballene til Morten Gams Pedersen kan nærmest treffe folk I huet og gå rett I buret. Jeg ser litt frustrasjon I ansiktet til Rosenborg-spillerne, som vi snakket litt med Peri om før matchen her. Leve med dette presset som Rosenborg gjør har sterkere enn noen annen. Ja, Riski! Det så vakkert satt! Riku Riski! Som vi har syns har spilt med høye skuldre, ble bedre og bedre utover mot Viking. For en uke siden har blitt bedre og bedre utover I kanten. Kampen her også, og dette setter han med klasse. Ja, 12 meter og innover. Slår dem utover skru, det betyr at ikke de prøver å sette han rett I gol med eventuelt en styring. Virginiusen oppe, Strandberg oppe, her kommer frispark, og det bra slått! På bakerstedt, strepp inn, og så skårer de med en gang! Rosenborg, og det Stefan Strandberg. Rett inn på laget etter skade, et etterlengtet comeback I jammen. Så sender han RBK I ledelsen også. Mikkvelde. Riku Riski, han løper og løper. Gamst, Bille, ingen offside på dansken. Det ikke Bille, skal du få målet ditt? Ja, han har løpt mye, men som jeg sa, han har imponert mer defensivt enn offensivt. Men det han kall. Bra initiativ. Slår offside-grensa. Etter en uavgjort og et tap på de to første, så var det en viktig seier for Glimt sist mot Sogndal. Se, her Rosenborg igjennom! Og så Og det Morten Gams Pedersen! Og her går det virkelig unna I nord! Glimt ligger godt organisert med masse folk på rett side. Og de trapper seg gjennom med presise passninger og bra bevegelser. Og der satt den rytmen som Rosenborg nå har lett etter I så lang tid. Christian Berg reiste seg her for Rosenborg muligheten! Og de effektive! Og det Alexander Søderlund som benytter muligheten I Nicky Bielens fravær. Så kommer målet for Søderlund! Det et par dueller. Det ikke noe spesielt passningsspill I forkant. Det to dueller som vinnes, og så det sikkert veldig, veldig godt for Alexander Søderlund å få en etterlengta skår. Å få den bak forsvaret. Vi keeper stående, og det en feilvurdering av Lesiewski. Og det denne mannen. Vi har sagt det så mange, mange ganger. Stopperne til Rosenborg en trussel, og Tore Reginusen, selv om han langt ifra blant de som rager høye, så han en fremragende hodespiller. Videre fra Strandberg, og der Svensson! Det jo så enkelt og så vakkert fra Rosenborg! Ny dødball altså, på nytt en av stopperne. Avgjørende involvert, og så det Høyrebekken som der, og bare styrer ballen inn nede ved stolpen. Rosenborg har slått tilbake! Knøttelaget, at der skal ikke ballen slås.
Heldig å slippe unna der. Mike Jensen! For en perle av Mike Jensen! Da gjorde det I sin tippeliga-debut mot Odd, hvor han klinte ballen I krysset. Og her når Rosenborg virkelig behøver det etter kalddusjen, så drar han fram en scoring fra Drømmenes teater. Av Sødlund. Jensen risker til høyre. Det ser han, og det perfekt timing. Og så går han over enden der, Riski, og det straffespark på Lerkendal. Stefan Bardghji dundrer inn I Riku Riski. Skal bli den første Rosenborg-spilleren til å score to mål denne sesongen, Alexander Sødlund. Ja, går riktig vei Lesijevski, men det så hardt og velplassert fra Sødlund at Rosenborg går opp I 4-2. Riski, det herlig oppfattet. Riku Riski mot Jonas Grønner, så går han over en Riski, og så peker han på straffemerket. Rister på hodet, men når vi får se hvordan han bruker armene, så mener jeg at nå også det helt riktig. Nok ser at han har lang vei tilbake til startoppstillingen. Nicky Bille, iskall! Setter han den ned I hjørnet, venter ut keeper Lesijevski. Det et straffespark med av klasse, og det lenge siden jeg har sett noen juble så mye etter et straffespark. Mix med kast. Stusses videre. Her kan det bli mulig. Ja, det blir det! Og så svarer Rosenborg! Her Mark Jensen! Eller det Reginiussen som sist på det? Det en ny dødball, det et innkast denne gangen. Det vel dansken uansett. Rosenborg svarer, vi snakket om dødballkamp før matcha-regel, og det har vi I hvert fall fått. Vintrøst av Rosenborg, Mikkel Liskerud. Mark Jensen starter, han tar med seg Dorsin også. Kan utfordre, så får de to mot en på venstre, og det kommer der. Dorsin med innlegget, og på bakersleppet, og det blir mål! Alexander Sødlund, han bommet alene med keeper I første omgang, men nå Rosenborg snudd kampen, og Sødlund virker å være I skåringsform. Ja, og den der jeg vil påstå, nesten ferdig skåret. Her finske Riku Riski på farten umiddelbart, og får slått inn også! Rosenborg får for denne taktiske, dette taktiske grepet da. Taper den andre duell mot Sødlund. Også glipper det. For Sandesøl, Friko Riski, Mikkelsen med finte og prikker den I lengste. Tobias Mikkelsen. Sesongens første fra dansken. Og 2-0 til Rosenborg I det vi har passert timen I Sandnes. Nå blir det en lang vei tilbake for hjemmelaget. Spesiell scoring. Det så ikke farlig ut I det hele tatt. Ikke var det så voldsomt stor kraft I mellom, men keeperen var fullstendig tatt på gæren fot. Og det ingen overraskelse at målet kommer etter dødball, men akkurat måten det skjer på spesiell. To spillere på midtstreken, det ganske uvanlig. Hans, og der Jonas Svensson! Og så det Rosenborg som skårer, og det kommer etter en bombe. Litt heldig naturligvis med hvordan ballen spretter her inne, men de står på. Ja, mange spillere der. Det tendenser til flipperspill. Sarpsborg 08 får ikke klarert. Jonas Svensson.
Den omskolerte høyrebekken. Mikheim, her kommer Skjelvik inn til Berntsen. Til Nicky Bille som får vente opp der. Kommer han til skudd? Det gjør han! Så utligner Nicky Bille for Rosenborg. Nå er vi ferdig med å få den matchen vi håpte på. Bare fem minutter tok det før Nicky Bille utligner. Og her gjør han jo absolutt alt riktig. Han jo kanonsterk I kroppen. Her Lundemo, skummel klarering som ender I scoring! Ole Selnes! 1-0 til Rosenborg og Gjett og Trønderne trengte det! Det den første skikkelige målsjansen de har. Den kommer etter en dødball. Litt tilfeldig naturligvis, men de står der med nye folk, og det bra gjort av Ole Selnes. Som inne igjen på laget, som hadde en forferdelig vanskelig vinter, med alvorlig kneskade. Første målet denne sesongen, og det kunne jo knapt kommet på et bedre tidspunkt for et presset Rosenborg. Innleggsmulighet. Mikkelsen skyter. For en suser! Et vanvittig treff av Tobias Mikkelsen! Hva det for noe da? 40 meter? Rosenborg trenger all den magien, de trenger alle marginer de kan få, og de trengte en suser som den! Dansk dynamitt! Og så leder RBK igjen! Mike Jensen, Rosenborg fortsetter å angripe. Jonas Svensson, Mikkelsen peker, han har fått selvtillit, vil ha ballen I beina. Mikkelsen, Sorry. Svensson, mot bakerste sitter der! Så det tre! Og det Rico Riski! Og det dansker og finner som I ferd med å frelse Lerkendal! Og endelig klaffa det mot etablert for Rosenborg, og de spiller Lillestrøm ut. Og det et genialt innlegg. Ballen skal komme på lengste når ballen går rett ned på dørlinja. Og det bra sagt. Da skal det mye til om ikke den kampen har kjørt, selv om det et trøkk kvarter igjen. Kaldt og rolig av Skjelvik på stoppeplass der. Lekker liten detalj av Rico Riski. Så det Mikkelsen som har løpt seg flott inn der, og der 1-0! Alexander Sødlund sist på valg, men der gikk det presist, og det gikk raskt I lengderetning fra Rosenborg, og det en flott scoring. Ja, fantastisk angrep, hvor de tar seg den tiden vi har snakket om lenge. Bygger opp, får opp mange spillere høyt I banen. Utfordrer mange rom av gangen med gode løp. Se her, Rico Riski inn I siderom. Da har Tobias Mikkelsen tatt et helhjertet løp inn. Selnes. Bra gjort av Selnes. Jeg litt god og heldig der og får den til Riski. Ja. Og det jo praktfullt avsluttet av Finnen. En strålende scoring. Og det et Rosenborg-lag som til de grader har respondert på bråk nummer 18 I denne sesongen. Ved å gå opp til 2-0, men det jo strålende gjort av Selnes. Ovello. Vikstøl. Med en kontringsmulighet for trønderne. Kjapt og flott oppfattet av Mikkelsen til Rico Riski. Har Sødlund foran målet som kommer der! Og det så perfekt kontret av Rosenborg. Og kombinasjonen Riski-Sødlund. Banens store spiller, Rico Riski. Og nå begynner Alexander Sødlund og ligner den spissen han skal være. Men man må jo synes synd på start. Ja, det, nå fotball brutalt. Men når det sagt, Rosenborgs kontring absolutt utført til perfeksjon. Et helt annet regelverk. Sarr. Går ikke ordentlig opp I duellen, Sarr.
Men det gjør han her, uten at han treffer ballen av den grunn. Mikkelsen. Setter fart bra innover banen der Mikkelsen, har med seg Mike Jensen. Over hele veien, og så er det et alldeles lekkert Rosenborg-punktum som Riku Riski setter. Og hvilken match har han ikke hatt, Riku Riski? To mål og involvert vesentlig i alle fire. Kommer det igjen, Riku Riski denne gangen. Inn 45. Og skudde! 1-0 til Rosenborg, og det Mike Jensen! Ja, og Bråtveit førstrekket. Veldig heldig med den. Fikk vel over halve den kula, men ikke nok til at den gikk forbi og inn. Nei, for det første så må de jo få litt orden defensivt og få struktur der, og så begynne å vinne ballen. Og så må de komme seg, ta litt initiativ fremover også. Men de har jo gitt bort ballen i de utroligste situasjoner så langt. Her gjør de det igjen. Det har altså Dorsin legger inn, og 2-0. Alexander Sødlund. Så enkelt kan det gjøres. Var Haugesund sover. Ja, og det er et ganske godt adjektiv akkurat her. Eller et verb her, at de sover. Det Harald Seid som prøver å skjerme den ut. Klarer ikke det, så Alexander Sødlund meget aggressiv innenfor mål. Bråtveit bokser, retur, og så kommer det! Og det Mike Jensen med sitt andre! Denne kampen har alt! Ja, han har vært alldeles strålende i kveld, Mike Jensen! Bra slått hjørnespark da, litt dårlig klarering. Og Mike Jensen får helt skikkelig treff. Har ikke vært like dominant i annen som han var i første, men der treffer han godt. Langt ut av posisjonen, men blokkerer til kast. Riku Riski. Se på finnen, og se på finnen! Og ja, så har Oslo slutten tilbake! Riku Riski! Og så er vi der som vi var i 2010! 4-3 til Rosenborg! Da ser vi litt av den svakheten til Haugesund som vi pekte på i starten av kampen. De kommer ikke opp i ballfører. Og Riski gjorde det rette. Han bare gikk og gikk og gikk. Trampeklopp på Lerkendal. Er det Morten Gans Pedersen svinger inn et nytt øvelspark, rett inn! Stig Inge Bjørneby mot USA! Morten Gans Pedersen mot Haugesund! 5-3 Rosenborg! En nydelig passning over til Lindqvist. Skal ha fart nok til å ta Jonas Svensson, men han er god og rutinert der. Han smått omskolerte høyrebekken. Han har jo spilt mest midtbane for Rosenborg, men med bravur blitt flyttet lenger ned, og her er det Rosenborg som er igjennom, det er ikke offside, og så er det superparet, det er Riku Riski til Alexander Søderlund, og de trenger ikke mer enn den ene muligheten, og før 5 minutter er spilt, så er det gjestene fra Trondheim som er ledelsen, og Per Johan Hansen. Ja, det er en suksessoppskrift å sette Søderlund og Riski på topp sammen. En helt fantastisk kontring som Rosenborg får sammen. De vinner altså ballen helt nede ved egen dørlinje. Her kommer corneren. Riniusen! Der sitter han. Det er kombinasjonen. Venstrefoten til Gans Pedersen. Og hodet til Tore Reginiusen. Den har vi sett før. Og Rosenborg, de viser seg fra det effektive hjørnet. 3 sjanser og 2 mål. Reginiusen, han er jo nesten toppskårer her på Rosenborg. Vi ser hvorfor han er det. Han er besluttsom. Rosenborg. Sar. Surrer nesten bort ballen der, Babacar Sar. Og så gjør de det Sogndal etterpå også. Det er straffespark for Rosenborg. En fryktelig unødvendig felling. Så det fra motsatt side, så det litt billigere ut, men straffe er dømt, og Søderlund skal ta det. Søderlund i mål! 1-0 til Rosenborg!
Ja, det så vidt passert. Halvveis I første omgang. Da den skåringen kom. Ole Selnes og Morten Gans Pedersen står ved ballen. Det første han gjør kanskje Gams Pedersen her, å skyte. Eller blir det Selnes? Neida, Gams Pedersen skyter, han går for mål! Oi! Ikke bare går for mål, han får mål! Det var så knallhardt at Nyland ikke greide å holde. Da må vi kalle det brukbart bytte også. Ja, det ordentlig bytte. Rett inn fra benken. Jeg tar frisparket. Og bare klinker til Morten Gans Pedersen. Riski her. Og her igjennom. Karla! Så kommer reduseringen. Rico Riski. Rosenborg har sett litt friskere ut etter pause. Og da det match igjen på Nadru. Dette var jo en scoring som lignet litt på det Stabæk har vært best på. Lang passning, direkte I bakrom. Og denne gangen starter Riski. Helt riktig. De to foregående har ikke blitt omgjort til store muligheter. Det blir den her, og den stor. Alle gode ting tre for Rosenborg. Og den tredje skåringen I kampen et faktum. Og det svarer nesten umiddelbart etter at Start går opp I 2-0. Og det en corner fra Selnes. Og det Mikkel Diskerud som setter sitt andre mål for sesongen. Det mest på ryggen over at Olle Finjana klar for Sørlandsklubben. Kommer løpet fra Svensson, passningen fra Strandberg bra, så tar den bort igjen startspiller, og Alexander Sederlund! Han gjør som han gjorde på Sør Arena, han skårer mot Start, og Rosenborg, Tore Reginiusen og Morten Gans Pedersen og resten av kjernen, de tar med seg minst 2-2 inn I garderoben til pause. Og skal ha enorm ros Alexander Sederlund. Det andre gangen og på kort tid hvor han ser at alle skudd mulig returer. Med Alexander Lind som jeg har litt sans for, som jeg tror kan bli en veldig god spiller på sikt. Som har tatt overgangen fra lavere divisjoner til vi ser først. Mikkelsen snapper den. Løpet kommer fra Sederlund! Og snuoperasjonen komplett. 0-1, 0-2, 1-2, 2-2 og 3-2 Sederlund! Kontring fra øverste hylle. Vinner ballen gunstig. Full fart fremover. Strålende timerløp av Sederlund. Her det Barmen som kan få en mulighet. Det ser ut som han oppfattet den barmen. Han satt maksfart inn der, så burde han fått tak I den ballen. Dette bra Rosenborg. Svensson triller til Sødlund. Og her ser vi Alexander Sødlund. Det en praktfull bevegelse. Og en iskall avslutning. Og toppskåreren sender Rosenborg for fullt inn I matchen igjen. Tøffere gjenvinning hvis ikke man må spille mot 10 og 11 mann hele tiden og heller komme seg inn. Vinne ball sånn som nå og sette fart fremover. Ikke stoppe å legge den tilbake igjen nå. Nå må Jonas Svensson komme og så må man fylle opp I boksen. Det gjør Svensson. Ut til Helland. Over på venstre foten, og den god. Der sitter det, og det naturligvis via Alexander Sødelen. Sånn det når du en spiss I form. Ja, men der vinner man ballen. Man får vende spiller ikke helt tilbake I forsvarsleden. Man vender motsatt, som vi også vært inne på. Setter fart fremover, legger ball til Helland. Nå kommer tre og fire spillere I boksen. Sesongen 2014. Innoverskrudd her fra Selnes. Første stolpe, flikk videre. Han slutter ikke å score Alexander Sødelund. Og om den første var en goalgetter-scoring, så ikke dette noe mindre enn når han møter det første stolpe. En liten, liten touch med panna. Og så kampen punktert på Lerkendal.
Selnes. Bra slått corner! Åh, det et knallskudd! Og så kommer returen! Og så det Jørgen Skjelvik som setter ballen i nettet bak Arild Østbø. Ja, en strålende slått corner. Og det Jørgen Skjelvik som skårer sitt første mål i norsk toppfotball. Det har stått veldig bra. Daniel Ørlund, han en flott igangsetting til Riski også, og herlig løp av Helland. Det går fort nå fremover, og Rosenborg kommer med mange spillere. Mike Jensen, det et praktfullt angrep, og et fantastisk mål av Magic Mike Jensen. Ja, en nydelig scoring, og jeg skal ikke dra det for langt, men dette var Rosenborgs spill. Ja, det går rett og slett ikke an å kontre bedre enn det Rosenborg gjør der. Se hvor elegant, velger helt riktig, ikke bruk Sødlund, men bruk den som får rommet skapt etter seg, Pål André Helland. Legg. Dette tror jeg kan bli en forrykende siste halvtime. Nå det strekk i lagene, her kommer hjemmelaget. Svensson vipper den inn til Rikke Riski, som nikker inn utligningen. Ah, Bodø Glimt-Svir, en kjempesjanse til 2-0. Rosenborg kontrer, og da vi like langt i Trondheim. Rosenborg fortsetter å dytte mange mann inn i feltet. Selnes vil heller ha med Svensson, som på skåringen, og da straffespark! Badou fikk ikke straffespark i første omgang, og han ble taklet av Ole Selnes. Her han for sent. Helland får sitt første for sesongen, Pål André Helland. Rosenborg har snudd kampen. Trønderne opp i 2-1 på straffespark. Jensen finner ikke Mikkelsen. Første gang, han gjør det på andre forsøk. Og nå det masse plass for Riski, men det Mikkelsen som får ballen. Og det spiller ingen verdens rolle for Rosenborg-mål! De tre poengene blir værende i Trondheim. Ikke noe fyrtårn, men god på hodet. Det ballen igjen, god venstre fot også. Men oi! Så slipper han den! Og så har du sett! Slipper han sukkertøyet ut av hendene i det neste? Det nesten uforklarlig at han misser den der. Enkel ball. Og Kåre Ingebrigtsen og Rosenborg får en mulighet de siste 10 minuttene. Innbytter. Thomas Malets skåret mot Glimt sist. Og skårer her. Hans Pedersen tar med seg Dorsey. Og fra venstresiden, den farligste sjansen skapt for trønderne. Skjelvik hopper over. Mike Jensen skyter! Og se på den fra Mike Jensen! En fantastisk åpning for Kåre Ingebrigtsen og Rosenborg. Det jo et stjernetreff da, fra godt over 20 meter. Men det god vinkel og må naturligvis kunne stille spørsmålstegn med den defensive biten til Ålesund, når ikke de klarer å presse ballfører så langt inn på egen halvdel. Her ser vi det igjen. Står helt stille Rosenborg-spilleren. Der kommer løpet. Reginiusen avslutter. Oi, så her! Og
altså så heldig som Rosenborg og det står 2-0. For et merkelig mål. Et skudd fra Tore Reginiussen, det ikke noe særlig tvil om det. Det ikke noe innlegg, han skyter, treffer litt dårlig. Diskru. 3-0 Rosenborg, og der dykker han opp. Malet stanger inn tidlig I andre omgang. Han var veldig anonym I den første omgangen. Men den storvokste slovaken, han sørger for sitt tredje mål. Sitt tredje mål på rad I tippeligaen. River seg løs her. Og bang, inn sjanseløs for Grytebust. Hørte Tore Reginiussen tidligere sa, vi vet at det kommer overgangsmuligheter. Nå jo Rosenborg som I perioder har stått høyt. Litt strekk I Lidstrøm-laget I øyeblikket. Svensson, Rosenborg, kan vi se om de kan utnytte det. Helland. Går innover. Nærmer seg skuddhold! Oi, oi, oi! Treff! Når skåringen først kommer, så det magisk av Pål André Helland. Ja, han har prøvd og prøvd så mange ganger, både med skudd og innlegg. Og har stort sett havnet alle steder der det ikke skal, men så! Fordal et kjempetreff. Han feirer med egne fans. Det en bedre løsning enn å legge inn, som vi har sagt tidligere. Der Lillestrøm sterke, men det var det ingen som klarte å... Til Diskerud. Her Mikkelsen, Mike Jensen, der det 2-0, nå! Senker Lillestrøm! Rosenborg avgjør mot tampen her, Mike Jensen flott gjort I motstander 16 meter. Det måten å gjøre det på for Rosenborg I straffefeltet til Lillestrøm, I stedet for å komme rundt og slå inn. Hvor Lillestrøm vinner alltid lufta, så prøver de seg langs bakken, og det kreativt, og det meget sterkt gjort av Mark Jensen. Drar seg løs. Danskombinasjon der inne. Vi ser at det blir en medaljekamp mellom Rosenborg og Strømskåse her I den aller siste serierunde. Stikker da. Det er så bra. Det en stikker. Det ser igjen ut som offside, men Helland løper den igjennom. Jeg ganske sikker på at den ikke offside. Nei, da, de har gjort alt rett. Assistent kommer det til Svein Oddvar Moen. Så det redusering til Rosenborg. Og nok en perfekt stikker. Og det genialt nok en gang. Du flinte så jævlig av meg når jeg sa 4-4, men det ikke helt utrolig at det kan bli det, vet du. Vi ligger godt an. Vi ligger godt an I forhold til skjema ditt, Rilo. Svensson, Dorsin ligger bak der. Det så nydelig slått av Svensson, og Dorsin flyr inn en bekk-bekk-skåring. Han flyr inn utligningen til 2-2. Og alle var opptatt av Malets terrenge der inne, og ballen flyker over han, og der kommer Dorsin på lengste. Timer opphoppet perfekt. Har du en 2-metersmann som har heddet og heddet, og alt blitt reddet. Og så kommer altså Dorsin fra døden som utligner for Rosenborg. Slå Gamsen utover skru også. Slå fra begge sider. Det en sjanse til. Laft omholdet! Så der det 3-2! Han skårer igjen slovaken! 2-metersmann har prøvd på hodet gang etter gang etter gang! Og selvfølgelig, hva skjer da? Jo, han pirker den med foten. Den ser ikke veldig farlig ut heller, for det skal nesten ikke være mulig å score derfra. Det masse Vålerenga-spillere på rett side. Han en dårlig vinkel, og han kommer mot ballen. Og klarer altså å lure den inn med lengste stolpe.
3-2 til Rosenborg altså, I en kamp der Vålerenga hadde ledelsen 2-0. Klasseskåring av Malik. Ny ball som skal seile inn. Her blir kort variant denne gang via Mikkelsen. Helland til Jensen som skyter lavt og ballen triller inn I hjørnet. Alle venter på en kanon og så kommer det en ordentlig lureavslutning. Alle venter på det lange innoverskruddet. Rubio mister ballen, kommer Rosenborg, Mikkelsen stikker, Jensen har ballen, finner Helland, nesten I hvert fall. Litt dårlig passning til Helland. Diskerud, tilbake til Helland, og 2-0 til Rosenborg! Tror alle at Diskerud skal skyte? Nå pirker han ballen igjennom til Helland, som bare tar med seg ballen og nesten går inn I nettet med den. Fortsetter sin strålende periode. Pål André Helland. Har ingen alternativ fremover enn han begynner å gå med ballen. Raskai snubler og mister ballen. Ja, så spilles Målets igjennom. Han onside. Alene med keeper. Mikkelsen triller inn 3-0. Strålende spilt igjennom. Ballmist fra Anel Raskai. Er opptatt med å be om frispark I det Rosenborg setter inn støtet. Stormer fram og spiller igjennom Malets. Helland til Kjellvik. Her skal det inn. Kjellvik går ut keeper. Vi var nærmest I første omgang, og skårer nå på en fin overgang. RBK-fansen raser nesten I havetribunet. De kan glede seg. Kaldt vann I odds sølvårer, men... Her spiller Odd som ligger på sølvplassen I øyeblikket. Uavgjort der, og seier til Rosenborg her, så har de det. Men... Ja, der kommer den! Der kommer den! Og det Dorsin som tar den! Og det rett og slett en hockeystyring der inne da! Reginiusen har den ute I feltet! Og så triller den inn mot Dorsin I sin jubileumskamp, 250! I tippeligaen, så kommer utligningen! 1-1! På en dødball, på et hjørnespark. Så ikke alt mer farlig ut, men... Det som du sier, det vel en styring der inne. Martin Ødegaard og Godse kan slå kontra. Nei, vandrer bort den ballen 15-åringen. Og så gjennom hele Mackensen! Og så tar han finte! Og så slår han ballen I åpent mål! Å, det jo så vakkert! Å, sjekk den danske finta! Det jo så vakkert! Og sølvguttene synger I Nidaros! Kommer jo etter en gedigen glipp da, I godset. Ja, det Norges mest omtalte spiller, startet på benken. Mister ballen midt på egen halvdel, helt umotivert. Ja, Martin Ødegaard altså. Vilsvik lutter tilbake, men ballen går jo tilbake for Rosenborg også. Ja, ballen fra Selnes. Igjen et fint trykk. Ja. Vant en duell. Det har Mod, og så ligger ballen fri der! Åh, den inne! Den inne! Den inne! Det Mike Jensen igjen! Nummer 2 og nummer 3! Og der skal Sølv være I boks for de tidligere gullguttene! Det det. 3-1 til Rosenborg! Etter det som har skjedd I annen omgang, så ikke helt ufortjent. Det Rosenborg som har vært hakket bedre enn Godse.
Kanonredning av Larsen for Asai, hindret Tore Reginiussen I Trønder-ledelsen. Men han har ikke klart å stoppe danske. Det går da. Og balltap da, så han har muligheter. Vært I nærheten av å vise kunstene sine Martin Ødegaard I denne kampen. I stedet Rosenborg kommer Rico Riske! Han triller inn! 4-1 til Rosenborg! Og nå kan man markere med å dra seg I skjorta. Gule kort spiller en liten rolle akkurat nå. Det bare å ta frem det hele. Fra 0-1 til 4-1. Rosenborg mot Strømsgodset. Her en kontring som tatt ut av den berømte læreboka. De kommer med mye folk. Stor fart og ballen slippes I rett øyeblikk flere ganger på rad. Da blir det scoring.